Det trengs i dag. Helt ærlig så tror jeg snart jeg gir opp hele YouTube-situasjonen. Jeg plages. Alt skal liksom streike. Nå er jeg på mitt 3. kamera siden jeg begynte for snart et år siden. Og jeg har brukt forskjellige PC-er. Dette kameraet er så avansert at det ikke går an å bruke en gang på Chromebooken min. Bildene, men ikke videoene. Så da måtte jeg tilbake på den gamle PC-en, der jeg manglet C og T. Så da sliter jeg litt, men jeg fikk det til slutt. Så nå må jeg laste opp med den, og så må jeg legge... Jeg kan jo ikke det her. Og når det nå endelig ville lastes opp, for jeg har lastet den opp og konvertert, og jeg har alt bare krasjet. Endelig fikk jeg det til, og da kom bare halve videoen med. Derfor blir dette del 2. Fordelen er jo at da får jeg jo filmet en liten ting til, som jeg tenkte jeg skulle hive meg med på. Jeg tåler jo faktisk ikke å se sånne challenges som er på... Og det er ikke for at det er en utfordring i seg selv, men for at det er så artig å se hva som skjer og hvordan det er for andre. Og denne gang er det via Kelly, tror jeg det var, så først som hadde gjort det. Ja, Kelly's Kitchen Garden, bor i Skottland. Hun hadde da prøvd seg på denne Single Seed Challenge 2020. Men det startet i Texas av en som heter Scott Head. Han har en kanal som heter Black Gumbo. Må jeg sjekke her? Ja, jeg tror det var den her. Og da tenkte jeg, hva i verden skal jeg så sånn? Jeg skal så bare et frø av. Jeg kommer frem til en ting, og det er fordi jeg har bare et frø igjen. Så hvis den ikke vil gro, så må jeg faktisk ta noe helt annet. Ifølge reglene så er det lov. Altså, det er jo ikke noe konkurranse, men vi skal bare følge et enslig frø fra det begynner å spire, eller fra vi sår det, mens det spirer, gjennom hele sin livssyklus, til den visner og dør, eller til vi har høstet det vi skal. Så det jeg har bestemt meg for, kaffe blir aldri drukket nå. Jeg har bestemt meg for en helt umulig plante her i Nord-Norge, men det er det siste frø jeg har igjen av luffa. Jeg lager jo såpen min selv. Det var varmen. Og da kjøper jo jeg sånne her luffasvamper. Tenk å kunne ha sin egen. Og det har jeg prøvd nå lenge. Her var en gang 10 frø. Den gikk ut i høst-september, så det skal ennå gå. Men det var jo bare 70% grobarhet. Da, siste frøet ser sånn ut. Du ser at det er en agurkplante. Så det har jeg gjort klart her, i et lite minidrivhus, som en gang har vært plommetomater. Nei, det er ikke jeg som spiser de. Jeg spiser kun mine egne tomater etter jeg begynte å dyrke. Jeg tror vi satser først på å få løyte opp litt her. Ellers så skal man jo liksom sånne lur. Så tar man det frøet som ser finest ut, som ser mest jevnt og sånn. Skal vi se, hvor dypt skal den plantes? 1-2 centimeter, ja. Forskjellen i år fra de andre årene, når luffaen er at denne gangen så har jeg faktisk en plass å sette det. Jeg har jo det jeg kaller potteskjulet, som er en vinterhage. Sånn. Single Seed Challenge. Luffa. Det var siste frø, så da kan vi like godt bare gjøre så. Veldig enkelt. Ha! I'm in! Ja, men det var jo de andre vekstene vi skulle se på. Da er det lettere å gjøre sånn her. Jeg har habanero orange. Disse to tror jeg klarer seg. De andre to
eller en. Det er ferdig med. Men jeg vet ikke om jeg liker om den er for sterk, men det er jo så artig med chili. Så har jeg et helt brett med, skal vi se, nå skal ikke jeg lyge til dere, oransje smekkpaprika. Dette er bare frø som jeg har tatt av. Det er veldig små. Men det er sannsynligvis en hybrid. Så hvem vet hva jeg får. Så har jeg noen utrolig trege. Her kommer det mye annet også, ser jeg. Her er det litt vinterportulak. Her kommer en tomat. Men til slutt så fikk jeg opp de her. Det er en paprika som heter noe sånn petit marseille. Det er noe sånn fransk. Jeg er ikke så god i fransk. Men i hvert fall vet jeg at petit betyr små. Mer chili. Her har jeg også frø som jeg har tatt av en chili jeg fikk smake på. Den er alt for sterk med bitte liten rød, sånn som står rett opp på planten. Men jeg får aldri noe frukt på det, og nå har jeg brukt opp de siste. Og så kommer de her to. Disse to er enten sugar chili eller hot lemon, for jeg hadde liksom delt det inn i flere. De kom opp akkurat på grensen. Jeg har du sett? Det er en liten kløver. Ha det kløver. Så har jeg prøvd å ta frø av middagsblomster. De her boksene er så grei. Her skjer det absolutt ingenting. Det ligger bare en masse vermikulitt på toppen. Jeg fukter den, lokk på lokket. Fått den under lyset. Early sprouting broccoli, type purple. De står alt for tett. Kanskje jeg skal gi ut i hendene. Da blir de glad. Mer chili. Her står en enslig frøbyttekjede. Den her er en Bulgarian hot carrot. Og det her, i andre enden, det her er bananapepper. Veldig mild. Ser dere meg? Ja, jeg fant jo selvfølgelig ikke feste til stativet. Når jeg fant stativet. Så dere får stå opp på boka mi. Tiny Tim. Tomat. En liten busktomat. Jeg har aldri vært fornøyd med den, men det er jo så artig å så. Litt salat. Helt vanlig plukksalat. Og newzealandsk spinat. Og så har jeg flyttet ned den det står stille. Ingefærrot som har begynt å spire, som jeg hadde glemt av. Oi, en liten edderkopp. Så må du flytte deg, så ikke du blir flat. Sånn, ja. Og så er det mer som jeg mislykkes med. Det er Black Beauty aubergine. Får de ikke til. Den ene her ser ut som den har vært utsatt for sørgemygg, for rota så ut sånne gnagg da. Vi får rett og slett se hva som skjer. Så har jeg en gjeng med Anaheim. Dette er den største. Den begynte å bli gul, så det var på tide å potte de om. Det er de eneste chiliene jeg har på topp til nå. Og så har jeg en stabel helt vanlig paprika. Den er rød, den har jeg... Jeg er faktisk ikke sikker på hvor den kommer ifra. Og innimellom her så vekste en liten vintersalat. Og jeg har en hel stabel med jalapeno. Alt for mange planter. De begynner også å bli litt sånn gul. Men på tide at de også får et nytt hjem. Så har jeg det brettet her. Her har jeg løk, rødløk, nordhollandsk blora. Og så har jeg vintersalat og baron. Jeg tror ikke det var den jeg så ute. Nei, det var ikke den jeg så ute. Så hadde jeg de der hvite reddik. Og de var begynt å mugle i pakken. Jeg hadde flere stående i en boks, og nesten alle frøene hadde muglet fordi at det var blitt fuktig.
Så jeg slengte alle i og tenkte, ja, det kommer vel opp 1 eller 2, men det kom jo opp i alle de her 11 cellene, og jeg har ikke... Det er litt tidlig da, så jeg setter de ut i det her potteskjulet mitt. Nå har jeg sådd 10... Nei, det har jeg ikke gjort. Jeg har sådd persille og sitronmelisse og kanelbasilikum, som jeg ikke vet hvordan noe. Og jeg har tatt frem det her. Noen vet hva det er? Det ser jo helt nifs ut egentlig. Se på det her. Her er knollene til begonia. Skaugumbegonia kaller vi den her. Så har jeg... Skal vi se, hvis vi vil være med, så gjør vi sånn. Her har jeg løk. Det er denne typen her. Igjen fransk navn. Jeg synes det var veldig lite som kom opp. Jeg brukte opp hele pakken her. Men. Det der ser lovende ut. Jeg skal ta en liten hårstuss på de snart. Så har jeg en rekke her med her i dag, rotselleri. Så har jeg sebrun i en rekke. Så har jeg en rekke med, nei, 2 rekker med tropiana lunga. Så har jeg vårløk, og så har jeg egne frø. Nå må dere ta. Og så har jeg den. Der har jeg litt stemor. Og så egne frø. Ops, jeg skulle se temperaturen der foran. Ja. Da kan vi jo like godt åpne boka mi, si. Skal jeg prøve å vise dere. Det her var ikke så lett. Her har jeg skrevet opp alle frøene jeg har sådd til nå i år. Det er ganske mange. Her har jeg skrevet datoen når jeg sår det, navnet, når de har spiret. Dette er jo det som står ute, så det spirer jo ikke på lenge. Og så er det da de her chiliene og nysilien, spinat og rotselleri og sånn. Og så skriver jeg også om når eplene ser sånn ut, som her for eksempel. Der er det, Afrodite heter den, skal vi se. Der ja, det heter den reddiken. Den spirer den 20. januar, og så potter de om den 2. februar. Så har jeg også her en hel rekke med det som står ute, de der kålen vi så i sted. Så står da begoniaen og dahliaen som er tatt frem. Men det var ikke annerledes jeg spiste. Nei. Her ser du. I fjor så det omtrent sånn her ut. Da har jeg brukt fargekoder. Så de blåe, det har jeg kalt nummer 1. Grønne nummer 2. Altså i rekkefølgen som de skal bo. Så her sto for eksempel bønner og erter i fjor. Skjønner ikke hvorfor jeg prøver, for det går aldri. Men jeg skal prøve igjen i år. Med unntak av bondebønner og sukkererter, de får jeg til. Så da skal de inn på nummer 2, der som de grønne står. For der stod kål i fjor. Så i år kommer altså bønner og erter. Det blir litt rar rekkefølge, men vi får begynne sånn. Og så nummer 3 er da den rosa. Det har jeg mye av all løk. Også blomsterløk har jeg skrevet inn som rosa. Her er hvittløken i fjor. I år så står han her. Dette er det der bedet som jeg har så vidt vist dere som er rammet inn. Og det er jeg veldig glad for nå har han begynt å komme tilbake. Og han er å spise solsikkefrø og gnag på epletrær og sånn. Jeg er veldig glad at jeg ikke har funnet de kålene på overvinteren. Så da skal hvitløken, jeg har noe der på skrå, og så er det noe som står her ytterst. Potet og jordbær og ja, salat og krydderurter og sånt. Det er de jeg har på gul. Det er de jeg har til sist, det er nummer 4. Her synes faktisk det her fungerer veldig bra.
Jeg har begynt å flytte litt her. Maisens der, og mynten der, og det her skal da være den delen. Men det ble så dårlig plass, så jeg ble nødt til å tegne en ny. Så her skal da forestille kun den delen som jeg har rammet inn. Og her skal da løken og kvittløken stå, forskjellige typer. Så skal jeg ikke tegne inn ennå den der. Men det er ikke så viktig å tegne inn breddene. Det er viktig å tegne inn hvor jeg setter ting, ta bilder av det, og så ser jeg det til neste år. 4 års perspektiv, altså. 4 farger. Jeg synes det har fungert veldig bra. Da gjenstår det bare å prøve å laste opp denne delen også, så dere får det jeg har lovet dere, nemlig planleggingen min. Ok? Ha det riktig bra så lenge.